vet, Frankrike, dette charmerende katolske landet, det er deilig å være der. Paris, i Paris, der har du jo sånne, sånne hus, ikke sånne selvvåghus og bloggvattenhus og sånt. Men jeg, la oss bite hodet av all skam. Horus. Det var en mann som kom ut fra et sånt hus, og der stod en liten gutt på fortauet og sa, å, jeg så du kom derfor, jeg vet hvor du har vært inn, jeg vet akkurat hvor du har vært inn. Ja, men ikke skrik på gata her, når du lager så masse ned. Ja, men jeg vil jo vite akkurat hvor du har vært inn. Ja, ja, det, glem det, så her, har du 10 francs, så ser jeg opp hele øynene. Ja, gutten var ikke snevret, han fulgte til mannen. Så da han stikket nøkkelen i døra hjemme, så sto gutten der, sånn, ha, nå vet du hvor du bor inn, altså. Kan ikke du holde kjeft, altså? Her har du 10 francs. Sånn, så pell deg hjem. Ja, det var greit. Gutten kom hjem og måtte fortelle mora si hvor han hadde fått 20 franc fra. Og hun ble meget irritert. Sa den slags går ikke an å gjøre. Det, ikke, det går ikke an, det er mot alle regler. Så i morgen den dag så går du i kirken og skrifter for presten og forteller hvordan du urettmessig har skaffet deg 20 franc. Ja vel, dagen etter så ruslet gutten her over kirkegangen og kom til skriftestolen og så. Tittet inn sånn, å, nå vet jeg hvor du jobber nå, sånn.